Hei og velkommen til en episode av Pod Britannia, en podcast i regi av britiskpolitikk.no. I dag så skal vi ta for oss mannen og myten John Lennon. Jeg heter Per Åsmund Reimert, og med meg i studio har jeg mangeårig utenrikskorrespondent i NRK, Espen Aas. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present. And our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! 8. desember blir John Lennon skutt og drept av Mark Chapman I New York. Det nå 40 år siden. Og jeg har lyst til å spørre deg, Espen. Husker du at dette skjedde? Jeg gjør det, jeg var jo 7,5 år omtrent. Det var jo mørkeste desember her hjemme I Norge. Og det var jo veldig rart. Altså, foreldrene mine var Beatles-fans. Og vi hadde vel hvertfall sikkert Imagine-plata til Lennon I albumbunken. Og det ble en sånn veldig rar stemning. Og jeg vet jo ikke alltid om jeg husker TV-bilder fra senere eller om det var fra da, men jeg husker bare helt vanvittig mye lys som ble tent overalt, og man skulle ha, sånn som da Elvis døde med noen år før, tenne lys I vinduene. Og så det veldig brutalt å høre når du 7 år at noen skyter og dreper en musiker. Og I tillegg var en fan så jeg synes det var veldig vanskelig å få det der til å stemme og mange har du fortsatt ikke fått det til å stemme hvis du så glad I John Lennon så fra verden skal du gå og drepe ham Husker du hvor du satt? Altså, jeg tror det var dagen etterpå som jeg først og fremst husker og at det var da en litt sånn spesiell stemning fordi at dette må ha skjedd ganske sent norsk tid ut fra tidsforskjellen men det sånn rar tomhet og en sånn tristhet over noen som ingen kjenner og det var kanskje første gang som man opplevde litt sånn masse tristhet som nå mye sterkere enn før på grunn av internett og alle disse tingene, men da var det jo I NRKs radiosendinger og da mest sannsynlig Dagsrevyen på kvelden, som jeg husker da disse bildene av veldig triste mennesker og lysene som ble tent utenfor hjemme hans. Hva tenker du Lennon betydde for folk? Han var jo helt vanvittig viktig, åpnet jo så mange dører og har jo blitt symbol på så mye. Også den, skal vi si, egne perioden hans etter Beatles, hvor han kunne være mye mer individualist, eller dualist, siden Yoko Ono absolutt var med hele tiden. Så var han jo vel den I Beatles som hadde de videste ideene, som etter hvert, når de begynte å skrive spennende tekster, som de overhodet ikke gjorde til å begynne med, hadde mest å by på der. Men også et utrolig musikkego, men det var jo det som bygget opp den myten. Han skulle ikke snakkes til, han skulle ikke fortelles noe, og så klarte han jo både å lage utrolig mye bra med Beatles, men en del, I hvert fall solo-tingene hans på 70-tallet, har jo blitt stående igjen som klassikere på mange måter. Også noe av det materialet som ble funnet senere, som ble ute som Instant Karma og sånt som kom mange år etter han døde. Så vil du si John Lennon nesten større enn Jesus I Storbritannia? Ja, altså jeg tror mange britter har liksom komplisert forhold til John Lennon, for jeg spurte en kamerat I går faktisk, som jeg vet har, han ikke fra Liverpool, han fra Øst-London, men ordentlig working class fyr på som litt tidlig 50-årene, og spurte han, men hva tenker du om John Lennon? Og så sa han, mitt problem med John Lennon var jo, han var jo en suksesshistorie, kom fra Broken Home, vokste opp hos tanten sin, levde på veldig lite og ble til noe stort. Men så ventet han da egentlig Storbritannia og Liverpool, England, alt om en ryggen. Og så flyttet han til USA og ble en sånn stor, rik fyr som trodde på fred og spiste riktig mat og ble noe helt annet. Så jeg tror det litt sånn sammensatt, men ikoniseringen av John Lennon og Beatles I
for eksempel Liverpool, når man reiser dit, er jo enorm. Du finner jo gatemusikere som står og spiller Beatles-låter overalt. Du har disse Beatles-touren og selvfølgelig hele museet nede i havneområdet der. Så det har jo vært den viktigste eksportvaren, kanskje noen gang, for Storbritannia. Det tror jeg det veldig liten tvil om. Er dette noe briter har et problem med når liksom folk blir litt for store, altså flytter de bort. Vi hadde nylig en podcast om Sean Connery, som jo også er jo en stor helt i Storbritannia, men som da flytter langt vekk til Bahamas og lever rikt og godt der. Ja, og det jo mange av dem. David Bowie forlot jo London, østkant, og levde i New York, Elton John. Altså når du blir stjerner, så plutselig ikke England bra nok. Og mange ganger, trist nok, så handler det om at skatteordningen ikke bra nok. Alle husker jo, Beatles hadde jo også et veldig, hva skal vi si, komplisert forhold til britiske skattemyndigheter, og laget sang om det, Taxman. Og, ja. Sikkert for vanlige folk, fordi den Beatles-historien er jo helt fantastisk. Og jeg har jo tenkt på nesten hver gang jeg har vært i Liverpool, og når du kommer med London-toget til Liverpool, så går det an på plattform 7. Som er en av plattformene da på jernbanestasjonen i Liverpool. Og det var jo der Beatles-gutta gikk, da de tok toget inn til London for første gang, og de skulle ta steget inn i platebransjen og etter hvert da bli verdens største stjerner. Og Liverpool er jo en by jeg veldig glad i, men vi må også være helt ærlige på at det er også en by med store sosiale problemer, alltid vært det, ekstrem fattigdom, og det noen kvartaler i Liverpool du nødig vil gå på kveldstid. Jeg vet ikke hvor farlig det der, men dette store, fattige slumområder, og det at fire utgangspunkter, da, enkle gutter, det var litt forskjellig bakgrunn på dem for så vidt, men særlig John Lennon, da, som kom fra en veldig litt privilegiert bakgrunn, da, kan gå derfra til å bli en verdensstjerne som han ble. Ja, liksom fortalt at blitt fortalt at Lennon han skilte seg litt ut blant de fire på grunn av at han kanskje var på et sosialt hakk, altså en klasse litt over de tre andre som kom fra litt mer tradisjonelle arbeiderklassefamilier. Hvordan har det spilt inn videre i Lennons karriere, tror du? Altså, han hadde jo litt sånn ADHD-type, aldri rolig, aldri nettpå, og det var vel ikke uten grunn til at det var faren til Paul McCartney som advarte Paul McCartney om å henge med John Lennon, fordi at han var ikke helt som alle andre, men jeg tror det var det du trengte å ha. Altså, hvis du var en Liverpoolian og kommer til London med den working class-aksangen, så må du ha noe ekstra. Jeg ikke sikkert for eksempel George Harrison, som den stille Beatlen hadde klart å være den som hadde framsnakket enten Quarrymen, som det het først, eller senere Beatles. Jeg tror det har vært viktig, og så tror jeg også det var en essensiell ingrediens i hele den Beatles-miksen, at han og Paul McCartney, som var de to største egoene, hele tiden kranglet og målte krefter, og da gjorde at de kom frem til noen av de virkelig, virkelig store låtene. Jeg er jo mye mer glad i senere Beatles enn jeg er i She Loves You, Yeah, og det tidlige materialet, for det var jo der de virkelig viste kunstneregnesheten sin, for eksempel på Sgt. Pepper's, som i hvert fall jeg synes er det aller største Beatles-albumet. John Lennon og Paul McCartney, de snakker om at de driver sånn øye-til-øye-sangskriving i de tidlige årene i The Beatles, og det mange fans som sier at det liksom The Beatles, da, når de går spytter grep samtidig, liksom, avslutter hverandres setninger. Men så går de liksom litt hver sin vei etter hvert. Hvordan er det John Lennon utvikler seg som låtskriver? Altså, en legende vil jo ha det til at da Beatles møtte Bob Dylan på 60-tallet i USA, og senere i London, så skal Dylan ha sagt et eller annet til John Lennon om at altså, dere har verdens største publikum, men alt dere sier er I love you, yeah, yeah. Hvorfor bruker du ikke til noe mer? Og ifølge den legenden da, så skal John Lennon ha gått og grunnet litt på det, og så begynte han å dytte seg selv i en helt annen retning tekstmessig enn det Paul McCartney gjorde, og dette kom jo virkelig da til uttrykk når Beatles hadde blitt store og platene begynte å endre seg, og jeg tenker at særlig da på Sgt. Pepper
med Lucy in the Sky with Diamonds. Altså, det var jo da virkelig begynt å analysere tekstene til Beatles. Tidlig Beatles jo ikke noe spesielt interessant å analysere tekstene egentlig, for da var det bare opptatt av å få det til å rime og bli hitlåter. Det sikkert mange som veldig uenige I det, men de grundige tekstanalysene jo gjerne på Lennons tekster og Lennons låter, mens Paul McCartneys kvaliteter I den perioden, føler jeg I hvert fall Sale, mye mer på det musikalske, og samme også med George Harrison, men her utfordrer Lennon seg selv, sikkert I god kombinasjon med hva han tok av de substanser som måtte ha åpnet hjernekanaler og tankemønstre, men der blir han jo spennende, men så kan du si at så forlater han jo litt det når han blir soloartist og begynner å tenke annerledes igjen, I hvert fall en del av teksten med mer direkte budskap. Men så igjen blir det mer eksperimentering, det var det vel med Phil Oaks som han for alvor endret litt karakter I tekstene, men det jo han manglet jo den sparingspartneren også, som var Paul McCartney, og hvis man skal tilbake til noen tankeeksperimenter igjen, hvor gøy hadde det ikke vært, om de I hvert fall hadde prøvd å skrive noe sammen igjen på den tiden. Men han og Paul McCartney møtte hverandre for siste gang I 1976, og etter det så traff de hverandre igjen. Hva tenker du om Lennons solomateriale sammenlignet med Paul McCartney? Så det jo veldig sammensatt. 70-tallet var jo et rart år, men det var jo, altså der jeg for ung til å liksom først oppleve The Beatles og så oppleve solokarrieren, så har jeg måttet lytte meg inn på det etterpå. Men det jo ikke tvil om at John Lennon har det mest spennende av de to. Wings var jo helt trygt og fint, men hvis du hører på en Paul McCartney-konsert, så jo alltid det kuleste han kan spille, jo egentlig ting fra Beatles-katalogen. Det jo ikke så mye av hans egen solokarriere som så stort, mens Lennon har jo, om ikke annet, så vil han alltid ha for eksempel Imagine. Og så det noen av de plattene som litt mer, hva skal vi si, kompliserte å tilnærme seg. Men han hadde jo noe, og så det litt mye Yoko Ono og litt mye dominerende produsenter og sånn inne I dette, men det jo klassikere. Han har sagt at jeg har samarbeidet med to personer I hele mitt liv, det Paul McCartney og Yoko Ono. That ain't bad picking, vel sitatet. Hva det Yoko Ono, hva slags innvirkning har hun på John Lennon, ditt inntrykk? Hvor mange timer har vi? Det har jo blitt spekulert I av ganske mange. Det var jo helt åpenbart at hun fylte jo et hull I hans liv, og en form for morskompleks har han jo hatt, ikke sant? Han vokste jo opp hos tanten og onkelen sin, det en rekke halvsøsken innad I familien, veldig kompliserte forhold. Han var jo først gift med en og som fikk barn med, og så fikk han jo barn med Yoko Ono. Men jeg tror hun fylte en viktig plass I hans liv, som jeg sier, men samtidig så var det ikke plass til Beatles der samtidig. Så at hun var med på å dytte han lenger og lenger fra Beatles jo ingen tvil om. Men samtidig så har hun også vært en veldig kunstnerisk kraft, så kan man jo like eller mislike det hun har laget av egne ting, og mye av det kan jo fremstå som ganske sært og rart sammenlignet med en del av Beatles, men uten Yoko Ono, hva hadde da John Lennon produsert av plater? Hvem vet? Og så har du har jo artisten John Lennon, men så har du jo også aktivisten John Lennon, og her har jo Yoko Ono hatt sitt å si. Men hva ditt take på aktivismen han bedrev, spesielt da I USA? Den skapte jo store problemer. De prøvde jo å bli kvitt hele John Lennon og kaste ham ut av USA, fordi han var antikrigsaktivist, og han leverte tilbake denne fortjenestemedaljen til dronningen også, fordi han var uenig med Storbritannias krigføring. Men det jo mange som har pekt på at stakk det egentlig så dypt. Han var jo en rik fyr med en god plassering i New York og brukte det for hva det var verdt. Men uansett, jeg tror fredsbevegelsen, I hvert fall veldig lenge, kunne jo bruke Lennon og sånn som Give Peace a Chance.
Det jo, det, den har jo blitt et symbol på, på 70-tallets fredsaktivisme uten tvil, og Merry Christmas, War is over, det samme. Men selvfølgelig disse bildene av Yoko Ono og John Lennon i sengen, hvor de hadde denne nakne pausen, samtidig bildene av at de ikke der og gjør helt andre ting og spiser. Og, ja. Så det var jo mye show-off, men jeg tror kanskje det litt av hemmeligheten bak suksessen til, til John Lennon, altså han tok på seg den rollen. Det var ikke alt som nødvendigvis stakk like dypt, og det jo kanskje det som preger de artistene som har lykkes mest, så, som for eksempel da med amerikanske Bob Dylan, som var på en måte John Lennons motstykke. Mye av det han gjorde var jo bare en rolle, han spilte en rolle og levde den ut, og så var han en helt annen som privatperson, og der er det nok mye i John Lennon. Vi vet jo ikke så mye om han, altså det alle. Han døde jo bare som 40-åring, som grunnen til at vi snakker om ham her og nå. Og vi vet jo ikke hva som ville blitt av ham etterpå, og så er det jo hovedsakelig Yoko Ono og forstått barnas fortelling om John Lennon som vi må basere bildet vårt på, og det jo vinklet. Jeg tenker vi kan ta en litt sånn hva om sekvens her, ja. For det jo morsomt å tenke på John Lennon nå i 2020, lockdown i Storbritannia. Hvem hadde han vært? Hva slags rolle hadde han hatt? Og ville han helt ha vært i Storbritannia? Fordi han forlot jo England så tidlig som i 1971 og kom jo aldri tilbake. Så han, over ni år så levde han jo utenfor. Men det jo kjempespennende. Alle de tre andre Beatles-gutta fortsatte jo med musikk. Men ville han gjort det? Altså, han kunne funnet på og gjort helt andre ting, fordi han hadde så sterke meninger. Han kunne jo blitt en forfatter, han kunne begynt å jobbe med TV, med film. Men i og med de tre andre fortsatt, eller de to som fortsatt i livet, da, Paul McCartney og Ringo Starr, har mer eller mindre, i hvert fall OK suksess med det de jo gjorde. George Harrison ga ut mange gode plater den tiden han fikk. Men det vanskelig å se for seg da, en 80 år gammel John Lennon. Men tenk om han og Mick Jagger, han og Bob Dylan, Paul McCartney. Altså det jo, det har vært alles ultimate våte drøm, en eller annen reunion. Altså dette fælt å snakke om da, men det jo noe som heter å outstay your welcome også, ikke sant? Altså Lennon. Jeg hørte noe nylig på en Double Fantasy-plata han slapp rett før han ble skutt og drept. Du hører antydning til 80-talls trommer som kommer inn der, og det slår meg som et 10 år som ikke hadde kledd John Lennon veldig, veldig godt. Paul McCartney har vel sagt noe sånt som at han synes det liksom litt kjipt det at Lennon døde, også fordi at han har blitt hyllet så veldig, og det ble liksom bare han plutselig, og all liksom æra forsvant litt fra de andre. Har han et poeng i det? Jo, det har han nok, fordi at veldig mange av 60-tallstjerner slet det gjennom 80-tallet. Altså, jeg vokste opp på 80-tallet, og som musikalsk sett så var det jo grufull tiår. Det kom ganske mye, det kom for så vidt ganske mye spennende brittisk tidlig tiår med ska og en del sånne musikksjangere, men det var jo nye band. Men altså soloplaten til Mick Jagger, David Bowie synes jeg jo tidligvis var helt katastrofalt på 80-tallet. Musicalen til Paul McCartney, Give My Regards to Broad Street, har jo den platen. Det mest spennende der jo egentlig nyinnspillingene som han gjorde av gamle Beatles låter og ikke hans nye ting. George Harrison hadde vel på slutten av 80-tallet, hvis ikke det var begynnelsen av 90-tallet, en OK hit med Got My Mind Set On You, men det var jo mye trommemaskiner og mye av det kjipe som kom, så du kunne jo fort ha fått det med John Lennon også, med mye synter og fargerike skjorter. Så sånn sett så hadde han jo flaks, og vel ikke et eneste stjerne fra 60-tallet som egentlig kom seg godt gjennom 80-tallet, men mange kom seg jo på fot igjen på 90-tallet da. Espen, du har jo jobbet mange år som utenrikskorrespondent i London, og jeg forstår det sånn at du har møtt både søstra til John Lennon og også hans kjære stelskerinne i det som kalles The Lost Years når han var borte fra Yoko.
Ja. Hvordan var disse møtene? Nei, det var jo veldig spennende. Jeg ble invitert til Liverpool for å dekke at John Lennons siste studiopiano skulle stilles ut da på Beatles-museet i Liverpool, og det var jo gøy nok i seg selv for en musikk-nerd som meg. Men det som var, og jeg tenkte det var det. Men så viste seg jo da at den ene halvsøsteren hans, Julia, som nå heter Baird, var der, og jeg fikk møte og snakke med henne, og men det var jo også litt sånn vondt, for det var jo tydelig at hun hadde et litt sånn sårt forhold til hele John Lennon. Det at han ventet jo egentlig den litt sånn fragmenterte familien sin ryggen og reiste fra Liverpool. Siste gangen han var der var for å besøke tanten sin på tidlig 70-tall. Men som hun sa, jeg blir jo aldri kvitt broren min heller, fordi det er så mange som vet hvem jeg er og hans forhold, så nå får jeg heller bare stå i det. Og hun, Meipang, har jo en litt mer sånn komplisert historie. Hun jobbet vel for John Lennon og Yoko Ono, og så ble John Lennon fascinert da det var litt knute på tråden med Yoko Ono, og så bare sluttet han å ta telefonen, fordi han begynte å holde på, var vel 18 måneders tid med hun, Meipang, og så vil vel legenden ha det til at Yoko Ono til slutt klarte å komme i kontakt med John Lennon og sa til ham at hun hadde funnet en eller annen sånn mirakelkur for å klare å slutte å røyke, som han da var interessert i, og så dro han tilbake til Yoko, og så svarte han aldri hun med Pang igjen, så da var han tilbake hos Yoko. Men det var jo, altså, jeg møtte henne da i 2015, så det var jo også mange år etter døden hans, 25 år, eller 35 blir det til og med. Og da var det jo likevel tydelig at hans periode da var jo en vanskelig tid. Han hadde slitt seg fra Yoko, hans forhold til barna har jo alltid vært litt komplisert, og også en utfordrende periode kunstnerisk, men han ga jo aldri opp musikken, gikk i studio, jobbet med forskjellige produsenter, kranglet veldig med forskjellige produsenter, og kom jo fram til i hvert fall noe. Og også den gamle Brian Epstein, som jo var en viktig Beatles-mann fra Liverpool, traff jeg også flere kjente av. De satte jo opp et eget teaterstykke da, om liksom den femte Beatlen, han som alltid var med og hjalp til. Når det kommer til familie og Lennon, hvor mye av artisten man ser etter hvert tror du dannes i de tidlige barndomsårene med mor som stikker av, far som stikker av, vokser opp hos tanta si. Hans første låt, Mother, den heter den, da synger han vel Mommy Don't Go, Daddy Come Home. Ja, som jo var på en måte det som skjedde. Altså, søsteren til moren måtte jo komme inn og be om å få foreldreretten. Men samtidig, det var moren som kjøpte den første gitaren til John Lennon. Men det er jo komplisert. Jeg tror alle som har opplevd en skilsmisse i tidlig barneår, vil alltid ha med seg det. Og kanskje den hendelsen i John Lennons liv som har vært vanskeligst, var jo da foreldrene ba ham om å velge. Skal du bli med mamma, eller skal du bli med pappa? Og så blir han jo først med faren sin, og går, og så hører han moren gråte, og så lille John Lennon, bare en guttunge, snur seg da, og så løper han etter moren, velger moren over faren, som han jo knapt hadde noen kontakt med, og så ender han da opp med å måtte flytte inn hos søsteren til moren. Så et ganske, ganske komplisert familieforhold, og det smerte er jo ofte det som får poeter og musikere til å ta ut det beste i seg, og det er nok mye gammel, vond smerte som John Lennon har kunnet ta med seg, og ikke minst fordi han skilte seg jo fra sin første kone litt til og fra med Yoko Ono, og det var vel ikke alltid så lett å være Julian eller Sean Lennon heller. Til slutt, du er stor Beatles-fan, og du er stor John Lennon-fan. Har du noen favorittsanger eller høydepunkter fra katalogen hans? Altså, jeg liker vel sikkert mye av det mange liker. Jeg liker også mye av Beatles, senere Beatles-katalogen, men av en eller annen grunn så har jeg et veldig sterkt forhold til den Happy Christmas, War is Over. Jeg tror fordi at den ble spilt så mye
rett etter han døde. Så jeg fikk en helt pussig opplevelse en gang da jeg jobbet på NRKs kontor I Vestfold. På 90-tallet, hvor jeg var 20-21 år, og så spilte jeg den, og jeg fikk en sånn reaksjon at jeg holdt på med å gråte av den sangen. Så den står jo veldig der, så elsker jeg jo selvfølgelig Imagine, og da den Instant Karma ble en sånn hit på scenen 80-tallet, begynte sånn 90-tallet, da de pusset opp gamle demoer. Men som med alle artister jeg glad I, det skifter hele tiden. Det skifter, heldigvis. Med det så tror jeg vi kan si takk for dagens episode, og så kan vi jo anbefale alle å sette på Happy Christmas, War is Over når jula kommer. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together. Taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!